problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. Hallo, er dere her for å feste? Ja, fest! Gi meg invitasjonene! Her! De er våre! Ok, kom inn! Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A phone in affection, I summon and dub it. Why you be all in my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Kom igjen, skynd dere. Hvorfor er det så lite bevegelse? De kom først. Det går greit, resten kommer snart. Ja, gutter. Hei, hva vil dere? Vi har kommet for å feste. Har dere invitasjonene? Ja, dere får bare komme inn om de hører Hardy. Selvfølgelig. Det her er virkelig våre. Jeg skjønner ikke hvor du har fått de tak i de. Jeg vet ikke. Ok, kom inn. All the pictures, dimensions, I don't what you did this, I mean it, I'm staying inside. Cause they got problems on problems on problems on problems on problems on problems, I solve them, I run through the money. Patrick, det var en god idé å stjæle bjørnene. Ja. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Hey gutter, hva gjør dere? Hva er det feil på deg? Hva er det vi kom først? Hva så? Vi danser bedre enn deg. Kom, vis oss hva du kan. Hvordan danser du? Har du billett? Selvfølgelig. Julie, jeg tror det er noe som skjer der inne. Gå og fiks det. Ja, ta billetten. Kom inn. Art, gi meg plass. Patrick, det er bare plass til meg. Om dere tror at deres ben er for lange og at dere kan danse på hele golvet, så har dere feil. Ja, ikke prøv å vise deg framfor oss. Dere har billetter, og vi også. La oss være venner. Diana inviterte oss på festen. Vi har rett til å danse her. Vi skal vise dere danser. Vil dere bli kastet ut, eller? Så da er dere alle venner, forstått? Okay, greit. Greit. Nå danser vi. Wow, kult. Vent, billett. Jeg ga den til Diana. Greit, kom inn. Så, folkens, jeg er så glad for å se dere alle her på Lady Dianas fest. Et lite øyeblikk med reglene, vær så snill. Så her kan dere feste, ha det gøy og slappe av. Hva dere ikke kan gjøre. Om jeg finner ut at noen røyker Aikos eller Juul her, så får den gå, ok? Uten en eneste rett til å komme tilbake, er det forstått? Folkens, slutt nå så du ikke kaster dere ut. Åh, det kommer til å bli så kjedelig om dere ikke er her og danser klinedans. Åh, klinedans, Kev. Bare prøv det å komme opp til Gigi. Nå at guttene skal slåss for meg. Gigi, kom igjen, du tenker på høyt om deg selv. Stopp, Kev skjønner alt. Art, ingen skal prøve seg på Gigi. Kom igjen, nå fester vi. Og i barn kan dere få gode popcorn og limonade helt gratis. Og hun som står i barn er Julie. Gigi, flytt deg, det er min tur. Kom igjen. Min tur, Diana. Jeg skal vise Gigi den spesielle dansen. Nå skal jeg vise henne. Flytt deg, jeg viser henne nå. Nei, du kan ikke. Det er bare jeg som kan gjøre det. Pass deg. Gigi, hva med det her da? Gigi, sånn her. Kev, bra. Patrick, din tur. Bra jobbet, Art. Han klarte det kjempebra. Nei, Gigi, du er bedre.
Jana, hører du musikken? Er det fest? Ja, noen har helt klart fest. Se, Diana sitt hus! Wow, de har fest. Ja, hele huset rister jo. Jana, jeg vil danse. Jeg også, men de kommer ikke til å slippe oss inn. Jana, hva mener du? Vi er så glade. De kommer til å slippe oss inn. Greit, Martha, jeg håper det. Vi prøver. Kom igjen. Jeg tror at de vet at jeg også ikke vil åpne døren. Martha, musikken er så høy at de hører sikkert ingenting. Det er ikke noe vits å banke på døren. Vi går og ser i vinduet. Kom igjen. Janne, jeg bryr meg ikke. Vi banker til de hører det. Jeg banker med begge hendene til de åpner. Kom igjen. Diana, her. Takk, Julie. Vent, jeg må gå og se hvem det er. Det er noen som banker på. Greit, Diana. Hei, hva vil dere? Vi er her for å feste. Får vi komme inn? Har dere invitasjonsbillettene med dere? Nei. Nei, ikke. Nei, da får dere faktisk ikke være med. Hæ? Å nei, de banker igjen. Julie, de har ikke billetter og de vil komme inn på festen. Kan du gå og snakke med dem? Hæ? Ingen billetter til vår fest? Ta de. Hva vil dere? Julie, vi er her for å feste. Slipp oss inn. Vi kommer til å være snille. Har dere billetter? Ja, her. Hva er det som feiler dere? Disse er brukte. Gå, det blir ikke noe fest for dere. Jeg er så sur. Ja, nei, vi må gjøre noe. Vi kan ikke dra fra det sånn her. Ja, det gjør vi. Vi ringer læreren og forteller henne alt. Ja, hun må komme og se hva Diana og vennene gjør her. Da kommer de til å få avslutte festen. Alt er bra. Nå danser vi. Jenter, ta det med ro. Vær forsiktig med meg. Vi er forsiktige. Ikke bekymre deg. Kom igjen, vi ser alt. Jenter, det er så glad, men jeg er så glad for dere fortalte om festen. Selvfølgelig, du burde snakke med Diana. Ja, Petrona, det er bare du som kan gjøre noe. Foreldrene hennes er borte. Å, jeg må beskytte håret mitt. Hvis ikke så blir det ødelagt. Det snør for mye. Nå skal vi gå dit, så skal jeg ringe kontoret for trøblete ungdommer. Denne festen er slutt nå. Ja, selvfølgelig. Diana og vennene hennes er trøblete ungdommer. Ja, Diana, nå er festen over. Hvorfor det art her? Han danser klinedans med Julie. Jeg skal snakke med han senere. Diana, vår fest er best. Dima, festen er min. Art, endelig har vi begynt å date. Gigi, jeg vil ikke date deg. Hæ? Jeg kommer til å sparke deg. Greit, da date vi. Bra. Julie, jeg vil si deg noe. Jeg liker deg. Nå danser vi. Art, jeg er enig. Patrick, liker du meg? Ja. Så, hvor har dere fått tak i billettene? Vi stjal de. Hæ? Dima, hvem er det der? Jeg vet ikke. Vi må gå og se. Petrovna? Har du fest? Ja, Petrovna, det gjør så mye dårlige ting her. Det er kaos. Hør her, Petrovna. Ingen kommer hit og ødelegger festen min. Ikke engang du. Og jeg er sikker på at du ikke engang har billett til å komme inn. Har jeg rett? Har jeg ikke. Telefonsamtalen til kontoret for trøblete ungdommer. Det er min billett. Å nei. Petrovna, vi må avslutte det. Ja, vi må sende det hjem. Folkens, vi har flere gjester. Hei, Petrovna.
Folkens, det begynner å bli mørkt. Jeg må dra hjem. Mamma og pappa ringer meg. Se på dem da, Petrona. Når deres foreldre er borte, så har de fest. Ja, de har fest. Jeg ser hva som skjer. Petrona, det er ikke som du tror. Min venner kom hit for at vi skulle se film og spise popcorn. Bare det. Petrona, du kan ikke tro på det her. De røyker IQOS. Vi så det gjennom vinduet. Men jeg lukter jo ingenting. Jenter, hva er det dere gjør? Er det fordi dere ikke fikk komme på festen? Still dere opp nå, så skal jeg finne ut hvem som har røyket her. Patrick, du først. Jeg er først. Petrovna, lukt på alle. Finn ut hvem det er. De som er sist er sikkert de som har gjort det. Det skal vi finne ut. Hun har ikke røykt. Han har ikke røykt. Ikke han. Ikke hun. Ikke hun. Ikke hun. Ikke han. Ikke han. Ikke han. Martha og Jana, hva er det her? Ingen har røykt. Martha, hva skal vi gjøre? Jeg vet ikke. Petrovna, ring politiet. Si at det er fest her etter klokken 9. Det er ikke lov. Jeg skal ringe, men ikke politiet. Kontoret for trublete ungdommer får ta seg av det her. De kan prate med dem. Hæ? Kontoret for trublete ungdommer? Å nei, jeg trenger det ikke. Jeg liker å bo hos besteforeldrene mine. Foreldrene mine hadde stengt meg inn. Ikke gjør det her, Petrovna. Vi er vanlige. Moderne tenåringer. Vet dere, dere oppfører dere dårlig på skolen, og dere har fest uten voksne. Der får dere ikke lov til. Så, Petrovna, skal du ødelegge festen vår? Vi har bare festet i en time, jo. Vi har ikke danset nok enda. Vi har bare danset én klinedans. Jeg har et forslag. Vil dere ha festen? Ja! Ja! Ok da, men jeg skal sitte her og se på dere. Å nei, skal Petrovna feste med oss? Jeg tror det. Julie, hørte du? Ja, Gigi, det er forferdelig. Jeg er sjokkert. Hvordan skal vi feste med henne? Jeg vet ikke, Kev. Hun liker jo ikke engang musikken vi liker. Det er bra at hun blir. Ja, så vi også kan bli. Hva venter dere på? Sett på musikken og dans! Ha, danser Petrovna. Diana, kom igjen, skru på musikken. Petrovna, jeg forstår. Jeg setter på musikken nå. Prallens on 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 Vent nå litt, jenter. Hvor skal dere? Dere får ikke bli her. Men vi kommer, Petrovna. Dere har sladret, og dere har heller ikke billetter, så dere kan gå nå. Petrovna, dans med meg. Pick it up, You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and I giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and I giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like bone crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Nå ringer jeg Dianas foreldre. Ja, ja, nå fortell dem om alt det forferdelige. Hei, tante Jonana. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and I get it up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up.